Jeg er på tur, og jeg er ikke alene på tur. Jeg skal nemlig ha med meg en venn av meg som er litt av en friskus. Han står her og venter på meg nå. Det er nemlig Tom Stiansen. Hei, Tom. Hallo, Asgeir. Takk for sist. Takk for sist. Tom Stiansen er alpinist og har blant annet vært verdensmester i slalom. I de siste årene har han vært programleder for 71 grader nord, hvor blant annet jeg har tjent under hans regime. Jeg føler at det blir bortskjøpt allerede. Jeg kjørte deg litt hardere, at ikke jeg må gå hele veien. Det er egentlig litt rart. Jeg hadde egentlig vurdert det da, at du kanskje skulle få en liten sekk og så tusle av gårde. Men jeg vet jo det også, at det hadde jo ikke gjort deg noe i hele tatt. Nei, det hadde ikke bra det. Du er kanskje ikke like dedikert på bil og motor som jeg er. Nei, jeg har ikke vært... Nei, det er jeg ikke. Men jeg tenkte at vi kunne dra en tur til Vålerbanen og så bare leke oss litt. Ja. For der er det jo alt mulig rart av kjøretøy. Det er det, ja. Og selv om det er litt sånn uggent vær i dag, og is og glatt og snø, så skal de ha morsomme ting til oss der. Det pleier å være gøy når det er glatt også. Men jeg og du har jo kjørt før vi var med på sånn kjendisløp, vi. Ja. Det var jo veldig gøy, da. Det var veldig gøy. Men det var ikke så lenge for min del, da. Nei, stakkar, du kjørte jo rett inn i en annen del. Det var en kar som kjørte inn i meg. Jeg hørte at du hadde kjørt inn med en annen. Nei, jeg hørte noe helt annet. Ja. Jeg hadde så bra start, så jeg hadde liksom kom inn mot svingen der. Og så tenkte jeg, ligger en lik bil som det jeg hadde da, men den kjørte litt saktere enn meg. Det var han Asgeir Borgmo som kjørte den da. Så kom jeg på inneren der, og så akkurat i det han skulle legge seg inn, så lå jeg i veien. Så han så ikke i blindesone. Du hadde ikke tenkt på det at du kanskje lå litt hard fart der, så hadde du ikke klart neste svingen, hadde ikke jeg stoppet deg? Jeg klarer alltid neste sving. Tom, nå er vi oppe på Vålerbanen her, og jeg kjenner at jeg er mektig glatt her. Jeg var jo veldig god på is da, når jeg stod på ski. Ja, du var det! Det jeg liksom vant på, både VM og det World Cup-rennet jeg vant i Beaver Creek, det var klink korke, sånn som her. Men det som er hele poenget i dag, at vi rett og slett skal bare leke oss. Det er gleder jeg meg. Vi skal leke oss, vi skal fjase og tulle. Her vet du, Tom! Her, ja! Ordentlig racerbiler! Nei, med spoiler og greier. Og de piggene. Ja, det er jo glatt utpå, vet du. Herregud, de er jo seriøse. Altså her, den veier jo ikke mye den her da. Neida, det er ikke så mye vekt i det. Ganske ribba. Det er ribba og streit, du sitter godt. Bane, full i is. Så skal vi bare gå og få på støy. Veldig bra. Så kommer vi ut på bana. Ja. Jeg setter litt rust på bremsene, det skal ikke bli etterpå. Nei, det tror jeg ikke. Det er lovende når det er så glatt på bakken. Jeg håper de dekka bukker. Nå skal vi kjøre på. Lykke til. Takk skal du ha. Å, fy fader. Det var glatt, ja. Det var veldig glatt. Du vet hva, det var nesten på kanten for glatt. Herregud, ja. Det var nesten ikke å få på fart. Jeg tror jeg var oppe i fjerdegir en gang. Men det var gøy å brekke litt, da. Kjøre litt i vann og sånn. Det var ikke vannplaning i sånn dekkevannplaning forstand. Det var liksom vannplaning. Hva var det som skjedde der? Jeg tenkte jeg så et kamera, og så tenkte jeg skulle lage litt kule TV-bilder, og så tenkte jeg nappe litt i brekket inn der, og så bare voff! Så var det så mye vann inni gulvet i bilen. Det var jo til å vri opp, det luftfilteret. Det var jo fullt i vann, vet du. Luftfilteret trodde at du var bare... Jeg tenker at nå begynner lyset å gå litt, det blir litt mørkt for oss. Men vi vet det, skjønner du, at vi kan prøve å ha det gøy sakte også. For at det finnes nemlig en sånn her terrengløype her. Her skjønner du, Tom. Ja. Her har vi jeeper, så nå kan vi prøve oss å kjøre litt i skogen. Ja, litt stille og rolig i skogen. Ja, ikke det litt fint? Det er litt sånn lite luft i dekk og... Ja, men det er det poenget med da. Ja, det er jo for å komme fram. Da er det jo bedre grep. Du kjører, jeg sitter på. Det er bratt der, ja. Å, det er bratt, ja. Å, det er humpet over, vet du. Kom igjen. Ja. Var det ikke sånn du ville ha det? Jo. Ja, jeg! Og bra start. Da setter du første eller andre? Andre her, ja. Ja, han gir litt før fart. Ja, han prøvde seg på... Han hadde ikke høy nok fart. Ja. Og han ville ikke gjøre det. Ja, tenkte jeg. Ja. Ja. Og hold farten opp da. Hold farten. Hold farten. Yes, perfekt. Der var den. Ser du så sakte han foran deg? Tenk på det, gå så sakte og vær så actionfylt. Veldig kult. Og det at man liksom bare kan kjøre ut i her. Skulle tro det var belter på den bilen her da? Ja, det er sant. Vi kjører små marginer. Jeg måtte kjøre tett på bortover. Du kjører slalom. Nei, dette er en slalomløype. Å, det må du ta rolig. Men er det ikke bedre til å ligge enn i? Nei, oppi der vi gjør det. Oppi der vi gjør det. Opp, rolig, for her er det bratt. Det er bare å kjøpe rappen. Nei, drit i det. Å ja, rygg. Jeg tror du henger fast på hele hjulet ditt. Ja, men jeg tror du står med det hjulet i lås. I lås? Altså, ta hjulet ditt til høyre. Og så opp, opp, opp. Kjør! Det gikk det. Det var rå. Ja, veldig bra. Oi, der går ikke. Nei, skal jeg holde den, jeg? Nei, da kan jeg skru på. Jeg begynner nesten her. Gå hardt ut på utstyret når Stiansen er på tur. Har du andre giret nå? Nei. Jeg kjører den i første. Jeg driver og skrur på denne greia. Det er simultankapasitet på et nivå der, vet du. Det var kult. Ja, veldig kult. Det løsnet. Ja, det gjør ingenting. Ingenting gjør noe ting. Om det er en bakskjerm, eller om det er en girspak eller et eller annet. Her er vi fra, det moro. Ja, veldig bra. Imponerende framkommelighet på den doningen der. Er ikke det kult? Den dro seg fram overalt da. Men skjønner du nå, Tom, hvorfor dette her er min måte å gå en tur i skogen på? Ja, det skjønner jeg. Jeg skjønner ikke det som driver med langrenn. Nei. Tenk å kjøre Birken med den her. Åh, det er det neste utfordringen vi skal gjøre. Du, veldig hyggelig å være på tur med deg. Birken med firhjuling. Veldig stas neste gang. Ja, du. Birken med firhjuling. Det er bra.